Programmet presenteres av Ris Bilglass. Hjertelig velkommen til Musikalsk Prat. Tusen takk. Hjertelig takk. Begynner å bli voksen? Ja, synes du det? Ja, det... 40 år? 40 år sammen. Det store mitt i. Ja. Jeg husker vi laget et program, vi sammen, for 2,5 år siden. Satt vi 35 varmegrader på Hovedveien. Ja. Og da fortalte du litt om tilblivelsen. Men samtidig så må vi ha en liten recap på det nå. Vi går jo enda lenger tilbake egentlig, at vi har spilt sammen. Men vi sto jo bak scenen i studentersamfunnet i hvert vårt band i 1976. Mm. Og ventet på å gå på og se deg som lydmann. Så vi kjente jo hverandre siden, og før det også, så var vi med i hvert vårt band i noen sånn ungdomsmønstring. Mm. I Frimøllorsen i Trondheim. Det som litt interessant da, det tilfeldighetene da, det jo det som en Torsten refererer til i Hot Lips. Vi skulle ikke ha gitarist. Nei. Vi skulle ha keyboardist. Jaha. Men jeg fant ikke noe telefonnummer på Arild Samstad. Nei. Men jeg visste å få i hånd. Ja. Derfor, ok, men tar jeg med en gitarist i stedet. Så var han. Og en par spilljobber etterpå, så var en annen gitarist og en keyboardist som ikke kunne være med på spilling. Da ble det bare tre. Ja. Og det var også artig, men da ble det oss. Men den gangen, hvis dere hadde skjedd, kunne ha skjedd frem i tid, at dere som godt voksne fortsatt holdt på med rock'n'roll, hadde det vært nesten utopi å tenke? Ja, det er klart det har vært det. Ja. Vi kjente vel ikke noen i bransjen som var over... Jeg vet ikke hvor gammel du var en gang, som var over 40 år, nei. Og det var jo ikke noen i det, for det var jo ikke, de over der, de visste jo ikke hva, og det var aldri spilt rock'n'roll. Nei. Så, men da, altså, vi bestemte oss jo for å satse, altså det var jo ikke så mange trioer den gangen, da. Nei. Som noen kanskje vet, så var vi jo inn under et bookingbyrå nede i Fjordgata. Ja. Og der jobbet det et par stykker som fortalte oss at kom tilbake når dere er fem. Ja. Jeg vet ikke, det er mulig at eldresten er den. Ja, det tror jeg. Ja. Totalt uskjete måtte være et søskemarn. Ja. Men det vi gjorde da, for å trikse det og få spillingen, at vi brukte plakaten med fem på. Ja. Så kom det jo noen arrangører og sa at ja, men vi vil ikke betale så mye, for det var bare tre. Ja, men synes du det var bra da? Ja, det var kjempebra. Det var liksom kvantiteten som... Ja. Det var 30 år, ja. Ja. Men de første årene så vi ga oss ut. Nei. Og så begynte vi jo... Det her var jo den tiden da du måtte spille i hvert fall 4 timer. Ja. 4 ganger 45. Ja. Selv du 5 timer. Ja, stemmer. Så vi hadde jo noen Stones-låter, og litt sånn som vi likte selv da. Og så begynte vi jo liksom å lage litt sanger selv da. Så sånn i 83-84, så var vi jo på sånne hasardiøse turnéer rundt omkring i Norge. Og kom hjem med... Null? Ja. Resten av 200 kroner kom jeg med null, ja. Det var på Nord-Norge-turen. Jeg måtte begynne å selge unna utstyr for å komme oss hjem. Så vi hadde, husker jeg, vi begynte i Sandnessjøen, og vi klarte å skrape sammen 340 kroner i honorar, for da spilte vi på døra. Ja. Så, det var helt vanlig, og det sto og spilt en sang i Honket og Kvimmen, mens du telt billettene som kom inn. Ja, ja, frustrerende. Å, inni svær syforening. Neida. Så en Torsten da, så vi, på den turen så skulle vi over til Svolvær. Da hadde vi ikke peng. Nei. Så vi bare kjørte bussen ombord i ferga, og alle ble stendød. Helt til vi måtte kjøre av, og da måtte den legge igjen postbare bankboka si. Han hadde en dopsgave, ja. Med noen kroner på. Så måtte vi inn og spille
få inn noen kroner og ned, og så betale ut den Sparebankboka der på. Working in the city, it's a heartless city, every day's the same. And I'm on the line, from 9 to 5, just playing the game. And it feels like heaven Friday night, and it feels like someone let me out. I fly like an eagle wild on wings of steel and thunder, run with the wolves at night, yeah. I go where the action is, ride fast on an endless highway, fly like an eagle wild. Waking up on Monday, another 5 days for letting go. Counting every hour, tension's getting high before final whistle blows. And it feels like every Friday night, and it feels like someone let me out. I fly like an eagle wild, wings of steel and thunder, run with the wolves at night, yeah. Go where the action is, ride fast on an endless highway, fly like an eagle wild. Du snakket om din første plata, som ble spilt inn her. Ja, altså, som sagt da, så var det jo veldig få som hadde trua på oss. Ja. Men vi hadde jo stor trua selv. Ja. Så det endte faktisk med at vi tok opp et lite lån, og begynte å spille inn den første LP-plata. Ja. Her i Nørre Studio, med god hjelp av Rune Nordahl og Bjørn Nesjø. Ja. Og det var vel noen interessenter nede i Oslo, der plattselskapene lå. Ja. Men det var vel ikke sånn at, at det kom så mange innkommende telefoner. Det var ikke mas! Nei. Så vi hadde nesten et ferdig album, men det var plattselskap. Og så laget vi en sang som heter For Soldier's Gun. Og det er rart med, men... Den tror jeg hjelper oss ja. Til at vi kunne få gitt ut den platta. Ja. Og da begynte balen å rulle, som det heter. Ja. Så, ja. Vi begynte å spille litt rundt hele landet. Og det vet du at vi var jo liksom ikke det mest hotte bandet til plattselskapet den gangen vi begynte.
Så vi hadde med oss LP-plater ut når vi for å reste selv. Mm. Var innom platebutikkene og spurte om de kunne, ville kjøpe noen sånne som de kunne selge videre. Så vi fikk noen, selt inn i en og to og fem plater sånn da, hvis vi signerte. Så det var å holde på med alt den gangen da. Ja. Når dere spilte inn i første plata, hva var besetningen da? Nei, det var jo Terje på bass, meg på gitar, og Erlend Antonsen på tromma. Ja. Så hadde vi litt hjelp sånn til kor da, med forskjellige størrelser, som Bård Svensen for eksempel, ja. Som også spilte orgel. Ja. Og så hadde vi litt artig en låt som heter Photograph. Da hadde vi Sissel Andresen som gjest. Ja. Og så hadde vi Jon Paul Lindeberg. Ja. En fantastisk saksolo. Og dere har spilt og masse jobbet. Etter hvert var det jo. Dere var jo kjempepopulære. Ja, det begynte virkelig å ta av. Og så kom jo plate nummer to da, med Commandos. Ja. Og da... De årene der, 86, det er lenge siden, så tror jeg vi hadde nesten 300 reisedager. Ja, det var hele tiden. Spilt over alt. Ja, og etter hvert fart i utlandet også? Ja, det var da 2-3 år etter det igjen. Ja. Og da var det jo et plateselskap i New York da, som likte Love Cries. Jeg ville gi ut den på single. Det var Jan Bjørn Nesjø da, som hadde kontakter der. Mm. Og han ringte jo hjem da, til oss, og så var det pakket da. Det skal komme ut på single i USA. Mm. Og vi pakket og for til Værnes, og det her var jo før det var noe kontroll eller noen ting. Så vi hadde med oss en fotograf fra Adresseavisen da, ut på trappa, Bråten Safe-trappa da. Med hårvin og... Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Brødrene Vikan. 2 liter hårstrøle i håret. Ja. Så dro vi jo over dit da. Ja. Og hadde et par år der vi turnert. Ja. Både i USA og hele Europa. Ja. Vi fikk jo spill blant annet plasser som The Marquee i London. Hammersmith Odeon. Mm. Og det var jo noe som var... Ganske svært for en fra Melus, i hvert fall. Ja, han fra Stubba nå. Men så hadde vi jo samtidig, så spilte vi jo i Norge og når vi kom hjem da. Så turnelista kunne jo være Selbu, Verdalen, St. Louis. Ja. Så var det jo en liten bratt lærerkurve, vil jeg si, å liksom stå plutselig på, så jeg vant til å stå opp i Selbu og si, ok, folkens. Så kommer du på The Marquee og hello. Hello to you. Hello to you. Hello to you. For 2,5 år siden så ga dere ut en singel. En fantastisk singel. The Summer We Won't Forget. Ja. Skal vi høre litt på den fra 2,5 år siden på terrassen min? Det kan vi. Sometimes you can't take it anymore. You just wanna lie down on the floor. And everywhere you turn, there's no end in sight. But that's alright, 'cause we got all night. There's no cars on the freeway. It's a Friday or Saturday, and it feels like something that you don't know yet. It's the summer we won't forget. We're singing on the balconies, singing songs down in Italy, and we're in for something that we don't know yet. It's the summer we won't forget. It's the summer we won't forget. Suddenly nothing is a waste of time.
come rain or shine. And everywhere you turn, there's no end in sight. That's alright, 'cause we got all night. And there's no cars on the freeway. It's a Friday or Saturday, and it feels like something that we don't know yet. It's the summer we won't forget. Singing on the balconies, singing songs down in Italy, and it feels like something that we don't know yet. It's the summer we won't forget. It's the summer we won't forget. It's the summer we won't forget. That's alright, 'cause we got all night. Yeah, that's alright, it's gonna be alright. And there's no cars on the freeway. It's a Friday or Saturday, and it feels like something that we don't know yet. It's the summer we won't forget. Singing on the balconies, singing songs down in Italy, and it feels like something that we don't know yet. It's the summer we won't forget. It's the summer we won't forget. It's the summer we won't forget. Ja, og i jubileumsåret, 40 år, som vi nå så vidt har begynt på, hva er det som skal skje da? Ja. Det må jo markeres. Ja. Mm. Og så var det vel snakk om at vi, hva skal vi gjøre da? Skal vi spille i Olavshallen kanskje og feire oss skikkelig? Mm. Og da var det noen kompiser av en Terje som sa, vi kan jo ikke bare glemme. På stagekonsert så skal vi stå. Ja, da er det vi satt litt i de andre rødvinsflaskene, så begynte å lage scene med noen servietter, og så begynte ideene å komme. Så fant vi ut at, nei, det ble, jeg tror vi må, Trondheim Spektrum er en fin plass. Og når vi kom hjem derifra, så var vi, tok vi en liten telefon til en Sten Vanebo i Trondheim Stage, og ja, andre samarbeidspartnere, og det var som, yes, det gjør vi. Mhm. Og siden har vi jo ikke sovet. Så nei da, vi ser jo godt. Det er, som jeg sier, per dato når vi sitter her nå, så har jo billettsalget kommet i gang, og det rusler og går godt det. Mm. Når er konserten? Det er den 1. desember. Enkelt å huske. Og vi har jo ganske gode på sånne slagord. Mm. Så vi sier, the 1st of December, a night to remember. Alright, alright. Og nå holder dere jo på å jobbe her. Dere har jo bare tatt en liten pause nå for å lage TV-program. Ja, men dere holder jo på her nå. Ja, vi er midt i innspillingen av Splitter nye låter. Ja. Så de blir kjempefin. Kjempefin, ja. Ja, vi synes det selv, altså. Ja, ja. Hva skal jeg si, men til alle dem som har likt Stage Dolls før, da, så tror jeg de blir veldig glad. Og så tror jeg jo at det blir noe, kommer noen nye fans til, ja. Ja. Så vi driver og spiller inn masse nye låter. Vi er midt i bass-take her nå. Ja. Ja. Du holdt på å spille bass når jeg kom i sted. Mm. Ja. Men når kommer det inn? Ja, det er litt skummelt å liksom love bort en sånn dato. Ja. Så vi holder på at vi blir ferdige, men de kommer ikke ut på høsten, de kommer før det, ja. Ja, ja. Mai, juni, ja, juli, ish. Ja. Noen sier mai, og noen sier august, da. Så får vi nå se igjen. I området er en plass. Det er viktig i hvert fall at alt blir bra. Ja. Ja. Ja, da vil jeg ønske dere til lykke med 40-årsjubileet. Spennende ting. Tusen takk. Håper det kommer masse folk i Spektrum, og at dere selv i bøtta og spann av produkter deres. Riktig god sommer og alt vel. Og hva skal vi høre helt til slutt? Jo, vi har jo en video som kanskje ikke så mange har sett. En sang vi ga ut for noen få år siden. Og den videoen er spilt inn i lokalene her.
Og det da en sang som heter One of These Days. Programmet presenteres av Ris Bilglass.